Eriksen, Lise Sandmo. Er de sikre fra, så er det knapp og babbelegger bak i feltene. Her ser det litt av hvert der bak. Fremme i teten da, Benjamin Eriksen og Lise Sandmo. Her er de to som har dratt ifra, det er de to som er i toppen her nå. I Martin Roland Basten ligger da på en kollega. Theo Lise Sandmo, da kan gjøre noe med Benjamin Eriksen. De liker vel så godt an at de vil vel ikke ta noe sjanse heller. Men det er Benjamin Eriksen som bare drar ifra nå. Benjamin Eriksen bare drar ifra Lise for øyeblikket. Kommer der da Benjamin Eriksen. Der først har vi Lise Sandmo. Og kvarts på eskorten nå Benjamin Eriksen. Passerer av 1 rundt 1 der Benjamin. Lise Sandmo på en klar avplass. Legger bak Vassle. Det er Vassle. Ja, Martin Roland Vassle som ligger her foran Sivert Marikona. Og Kent Magne Løvløs. Det blir fra andre tiden der da med Benjamin Eriksen. De første de legger bak, de slåss og driver med sitt der bak. De tre, det er Benjamin Eriksen og Lise Sandmo er på vei inn mot målgang. Benjamin Eriksen inntil en ganske klar inntil.